God kvöld, her Sjónvarpstíðindini hóskvöld 13. september. Og som vera mann, så fer ein stóru pastor av sendingin í kvöld, at snikva seg ta Eiriksverki, som føroyska landsliðið gjörði á Landskronavøllinum í gjørkvöldi. Her nekrar yfirskriftunum. Føroysku landsliðsleikarnir fingu eina hetjumóttøku, tá teir komu aftur til føroyju í dag. Alla stæðni ver landsliðshópurin størliga fagnaður, Skipa vær fyrir stórari almennari móttöku, bæði á flóvöllunum og í havn. Sér að áhugin fyrir dystnum móti Danmark og í Kjeppmannahavn í oktober overhånds stórur. Bæði það 6.000 eðgångumerkir selv til henda dystin, öll allt sjá og útrættarpressan frugist í það sem við föringun sigurinn í Jörgvöldu. Og glasnost fyrirbrygdi ger sig eisne galdandi í vígiskiftnum millan útvarpi og sjónvarpi, som nu á alvara færa að samstarfa. Stónanir færa millan anna að kun gera skronna tja hverjum örum. Men Dagmar, við vera vel að sindu longri enn ta vanliga tøyman við þeirri hörskvall. Ja, og til sjálfandi tøy at tjóun ikkje tosar anna enn fótbolt og lødne, og ta færa við eisne. Og i sendingen i kvöld lyda vi et sinter at rom landstøsten og i jorskvöldet mellom Førjar og Esterudje. Vi titta flere av leikarnon, venjaran, formannen og i fotbollssambandnon og tvær politikere som var og i Landskrona. Vi skulle eisen hitta nutja fiskasølostjåren Bjarste Mår, Gassølne. Best omtøkte med vår i Førjun Ivalest malskåraren og i Jor og i Landskrona, Torskil Nilsen. Men han måtte eisen være gledeste med over i det, ta han fyrir fyrst og fyrr sa dødsene tjaser ute av føydeltene. Vi var vi ta i Torskild kom av føydeltene. Klokkan godt vei setnaparten kom Torskild Nilsen i egnom bil ut av landsjukkerhuset. Her han skulle sutja dødsene tjaser fyrir fyrst og fyrr. Og så ganger leien inn og stå fem. Og her helst han så på kundene, Kjassar. Nei, det er Jana. Her som ligger sånn, Luffa. Døtteren. Det er ikke så at litt en sånn luttlom første fer, men han tar leima nok for å komme. Se, hun vil. Ikke litt, jeg vet ikke. Nei, og så rød. Torskild og Jana, hjertelig at lukker vi ser døtten ut av fintet. Jo, takk for det. Nær er 8? Jeg er til mat deg inn. Andre tre. Og nær forstås det? Det er første allé deg inn. Jeg skal bytte. Så visste du da hver og punter at hun skulle gjøre? Ja, ja. Det var vel. Jeg råkner litt å klare det å ære, men det gikk så ikke. Og hva gjør du til at du tenker seg å bo inn i Førjø? Jeg var akkurat glad over det var vel. Jeg fikk ikke så kjøtt å vite det akkurat alt var noe. Det var ikke nevnt vi var i trening akkurat da, så... Men da jeg kom og telle etter, så... Lå bo inn her, så ringte jeg opp, så jeg fikk så vite det. Jeg kjente det. Hva gjør du til på våre gjørskvelde til min torskjedmål? Vi ser det bare en hukt og en kukkastån. Jo, jo, vi skal ikke Hei, du har en av vitt der i kukkastån? Ja, jeg har vi. Og hvor reagerer jeg kanskje eisende til papirskjedmålet? Nei, jeg må ikke kunne avslappe hver. Og la oss være, altså. Og til hvordan skjer til dette? Jeg vet, altså. Jeg vet, det er bare deilt alt. Sutt litt. Ja, det meste her ute i Føygangsen er at Føren gav vunnet i Gjørskalda. Det meste er at det er ødsnakk om det rett vi prater til henne. Ødsnakk om det var sikkert med fotball, det er kjent.
Folk har ringt til Tuna, ikke sant? Jo, jo, omkring ringt. Men jeg sa. Ja, du lukker vi bare dess noen jar og døtteren i dag, ikke? Jo, takk for det. Ja, ikke et eget torsdag landsjukkerhus noen idé. Men han hinner fotballspillerne fikk å hente jeg blommer, og i det så fikk Torskjell selvvandt i en badnavogt. Alle stedene kring landet hever landslige finner ikke en framurskærende mottøke selvvandt, men landslige fikk gode mottøke langt åren til å komme i vår. Ja, selv mottøkene begynner jeg langt om bare merkeflåferdene ved til farger. Skiparen og førska flåtetnan, jo, og førenkene vel kommer ombord, og engstod dem til lukket ved sikkerne, og så bor jeg flåskiparen fra, at han feien ville gjøre atlån som var vi, et glas av champagne, og i samband med førenkene hadde vunnet i Jørskvaldi mot Estrøyge. Og til å være selvvandet vi at kjære leie enn bedre ombord av flåferdene, og i midtelen det er mange flåferdene som er vi. Ja, her så trutcher av Høvus Løykeren og Jørskvalde Jens Martin Knudsen, Allan Mørskøre og Johannes Jakobsen som faser en smak av champagne som skiparen har lært det. Og atter Jørgnum Flikvaren sitter en haupor av Løykeren, av Løyeren og av Falkjøs mannen som har vært hukt etter distnum i Landskrona. Her det flere utlikker togjende menn som har vært til farger for å sette seg inn i vidskiftene og vite hva det er. Og her sitter så venjeren Patrik Bødlaksson sammen med Konne og Jens-Erik fra fotballsambandet, Jens-Erik Magnussen. Jo, det er stått litt å være ved merkeflikkvaren under i tiden.